spørs da om jeg ganske sikker på at Kjeske kanskje fornøyd med et poeng herfra. Vålerenga bør ikke være det. Nei. Det gjelder å bare ta ut de siste kreftene. Vi har jo vist Vålerenga at de i stand til faktisk å trille rundt med dette laget. Skal vi ikke ha noe gærne veien? Det står 2 minutter av tredje periode. 2 minutter rommering av dette. Boa Vær med pøkken. Har vel ikke det. Så Porskov og Tveten spiller i denne rekka nå. Porskov, god jobb, og det skal jo være en utvisning i hvert fall. Han bare slår ut med armene. Mekel er det foran, være grenser for hva han skal slippe gjennom her. Har en kjempesjanse for Vålerenga og en klar hekting. Det kan jo bli mye tull på 2 minutter hvis han skal slippe hva som helst, Mekele. Ja, det liksom sånn som skjer når det står 1-1. Det vel ingen som uenig med deg i det du sier nå, Kenneth, men sånn er det en gang verden. Dommeverdenen, det en egen verden. Svart og hvitt, eller? Ja, ja da, liksom, de forstår jo at en utvisning nå kan jo bli skjebnesvanger også. Selvfølgelig begge veier. Selvfølgelig. Så det vel like greit å la det gå som det går. Det en vurdering av spillet. Det klart. Håkan Nordin, Tom Johansen og Stig Johansen ut på nå. Stokker litt på rektene. Setter vel kanskje ut på de med friskest bein i avslutningen her. Og en Kjeske har ikke gitt seg. Lobos Råb der borte. Og finnes det en mulighet nå? Nå det slitne Kjeske-spillere også. Slitne Vålinga-spillere også, men kan lempe pøkken ned. Stig Johansen. Finner du noen? Det gjør du tvers over. Erik Tveten. Fyll på med folk. Ja, 25 sekunder igjen av kampen. Tom Johansen, 25 sekunder igjen, ja. 20 sekunder det der. Der da! Ja! Der sitter den, har du sett på maken! Det Stig Johansen, som utrolig frekk! Fantastisk scoring, slik ishockey. Plutselig bare sitter han der og 2-1 på Vålerenga! Det 17 sekunder igjen å spille! Ja, det var 3 sekunder igjen når utviklet til 1-1 i A-periode, så det... Snakk om å gjøre ting på riktig tidspunkt, som om Vålerenga. 42, Stig Johansen, og for... Skulle først den spilleren skåre for Vålerenga, så det ingen noen under den skåringen, mer enn Stig Johansen, som har fikk en alvorlig skade på slutten av fjorårssesongen. I ansiktet spillet med konstante smerter, og her skårer han det som da må bli. Se her da, det et frekk skudd mellom skinnene på Oldrichshoven da. Samtidig det meningsløst spill av, jeg ser ikke nummeret på han. Kjeskebekken her, som brekker ut foran mål mot 3 Vålerenga-spillere. Da han sliten. Da han sliten, og det må han gjerne få lov til. Her han altså, Stig Johansen. En tapper mann som nektet å gi opp sin ishockey-karriere. Nå gjelder det bare i 17 sekunder å holde potte tett bakover. Med alt de har, Vålerenga. Starte med seier i Europa-ligaen perfekt. Vær forsiktig nå. Ja, burde ikke Thorsson ha tatt en time-out nå, Kenneth? Du som er... Se her da! Oi, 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 oi! Du som er spesialist. Ja, visst. Du som er... Så dømmer en utvisning. Og så skal vi slåss litt grann. Bryt nå opp det da, Mekele. Det kan ikke være noe grunn til å begynne med det. Det står igjen 1 sekund av kampen. Ja, han skal jo ha den utvisningen allikevel. Uansett om det... Plutselig, og det var en rett høyre. Ja, det kunne kanskje vært like greit. Vi har vel ikke sett alt som har foregått i kampen her, Kenneth, så det kan vi ha hatt en fight seg med, jo. Ja. Øystein Olsen i hvert fall det som blir sendt ut med 1 sekund igjen av kampen, og det kan han ha sagt til at han står der. Da må de jo score direkte fra dropp. Nå er det sånn. Ja. Det jo ikke pent, så det jo greit å gå i båsen for den. Men derfor sier Erik, det kan jo hende at vi har hatt en liten fight. Ja. Trengte du ikke den timeouten, Erik? Sannsynligvis. Nei, nei. 2+2 for røffing er greit, det. Ja, ja da. Det bare å sørge for å vinne den droppen her, og jeg har aldri sett at man har greit å lage mål på 1 sekund, men fra dropp, det har jeg ikke vært med på noen gang, men at det går an å score på den tiden som igjen, det gjør jeg. Den sirenen som ofte ubehagelig å høre på, den skal bli veldig god å høre på nå. Der kommer den! Og det betyr at Vålerenga har startet Europa-ligaen med 2-1-seier mot Kjeske Budejovic.
fra Tjekkia, og du snakker om dramatikk med tre sekunder igjen av andre periode. Vålerenga hadde dominert fullstendig, så utligner de, og med 17 sekunder igjen av kampen I en utrolig jevn og spennende og god tredje periode, så skårer Stig Johansen seiersmålet. Og dette jo så viktig for de resterende kampene. Ja, veldig viktig. Neste motstander da Färjestad I Karlstad om 14 dager, og det betyr jo veldig mye å ta med seg det. For over de skadene som har kommet her av lettere karakter, slik at den fortest mulig kan få stilt fullt lag på beina. Litt rar kamp var det. Gjestene fra Tjekkia dominerte fullstendig første periode. Vålerenga dominerte andre periode. Så har vi en jevn tredje periode, men vi må jo ha lov å si at det fortjent at Vålerenga vinner 2-1. Ja, kanskje det var lurt med tanke på det lille mannskapet Vålerenga satt igjen med, at det gikk litt pent og litt forsiktig I første periode. Jeg ikke sikker på om de hadde like mye krutt og power inn I bena hvis de hadde stått på som bare det fra starten. Så alt I alt så må vi si at det har vært stigning til fordel av Vålerenga. Og Jon Hervik Karlsen, han jeg ganske sikker på at har besøk av meget godt fornøyde Vålerenga folk. Ja, slik ser han ut bak maska, Espen Strøm Nordmann. Du hadde nesten ingenting å gjøre I hele andre periode, men så berget du seieren, vil jeg si. Eller var blant de som berget seieren for Vålerenga I den siste? Ja, det gikk bra I hele kampen for så vidt. Jeg synes vi spilte bra defensivt veldig lenge, men begynte å knytte seg litt til på slutten her, det gjorde det. Men da hadde jeg litt tur og gutta slang seg litt og sånn, så gikk det bra det. Dette blant de beste kampene du har spilt, tror du? Nei, den kommer. Det blir alltid det neste. Ja, det blir alltid det neste. Gratulerer med seieren. Takk for det. Ja, Stig, det gjorde det vanskelig da I 3 sekunder igjen av andre periode, og 17 sekunder igjen av tredje periode da du satte inn seiersmålet. Det var deilig. Ja, vi må gjøre det litt spennende. Vi må det som publikum kommer neste gang også. Nei, ja, det er sånn som skjer når vi jobber hardt og alle gutta vil være med på å vinne kampen, så det sånne ting som avgjør. Altså, Vi punter I matchen, holdt jeg på å si, på når det en 2 sekunder. Vi får et psykologisk overtak når det en noen sekunder I annen periode. Det viktig mål, men det får vi kun for det at vi jobber og står på for andre. Det var en enorm daginnsats etter alle de skadene dere fikk etter hvert. Ja, det er sånne ting som Vålerenga alltid reiser seg på. Får vi litt motgang, så har vi har den rette innstillingen til å prøve å motvise selv at vi kan klare både en og det andre. Nå har vi bra nøkkelspillere på skadelista. Vi viser vel kanskje vi andre at vi har lyst til å være med og kjempe om saken vi også, så det bra lagmoral, ja, helt klart. Gratulerer til deg også. Tusen takk. Takk skal du ha. Ja, Staffan, 2 poeng 2 poeng, men seieren satt veldig langt inne. Ja, det gjorde en... Det var 17 sekunder kvar når vi gjorde vinstmålet, sen 3 sekunder kvar av andra. Det ganska psykologiska mål vi gör, va? Men jag tycker att vi inte helt oförtjänt av det här spelet utan att vi ska... Men dere kjørte jo fullstendig over dem I andra perioder I hvert fall, men alltså bara en scoring. Ineffektivt. Ja, men de spelar väldigt tätt försvarsspel. Det var som jag sa till killarna att vi måste försöka få lite skott uppifrån blå linjen. Vi spelar lite för mycket I hörnerna, men det var ändå det vi vann på, vill jag säga. Att vi försökte lägga in pucken på djupet så att deras backar fick hela tiden spela med ryggen åt vårat mål, så att säga. Och det tycker jag fungerar väldigt bra. Och vi vinner ju rättvist, det är ingen tvekan. Mye skader I laget nå. Hva betyr det först och främst för seriespillet och om 14 dagar mot Färjestad? Ja, det klarade ju inte bra. Vi hade ju 2 innan matchen och fick 2 nu. Det som är bekymmersamt är ju att spela ihop laget, va? Och de blir ju förlorar ju massa träning de här. Det såg man ju. Det tar tid att komma tillbaka, va? Men nu har vi lite tur att det är en veckas uppehåll efter söndagen och då hoppas jag att de får lite chans, de här Marius Rath och Kato och Geir och Neka, att de kan få vila upp sig och börja träna här nu. Färjestad om 14 dagar, var och sitter det? Ja, det är en jättesvår motståndare. Svensk hockey står ju väldigt högt. Va? De är ju serieledare just nu så att så mycket svårare match kan vi inte få. Men vi slår det I underläge, det gjorde vi idag också. Det är det som är perfekt för våran del. Tack ska du ha. Ja, då kan Vålerenga ta emot publikums hyllest. Bra cirka 3000 I Oslo Spektrum. En flott 2-1-seier mot Tjeske Bodovic. Her ser vi seiersmålet til Stig Johansen, den uhyre viktige skåringen. Vi tilbake på NRK 2 om 14 dager med Vålerengas bortekamp mot Färjestad. Andre kamp I Europa-ligan. Vi ses og høres igjen da.
Du som ikke fikk sett reise.